prosesser. Går så effektivt at dere ikke klarer å si det engang. Vi jobber veldig for å få flere studier til Norge. Har gjort det en årrekke. Gjør en kjempejobb på det. Radforsk på sin side har alltid hatt et stort engasjement for kliniske studier. Historisk sett, så mellom 1986-87 fram til 2006, så var jo Radforsk TTO for Radiumhospitalet, og hadde da også ansvaret for kliniske studier for Radiumhospitalet. Og så da Oslo Cancer Cluster ble etablert i 2006, så fortsatte man satsingen på kliniske studier gjennom Oslo Cancer Cluster, gjennom et LEAN-prosjekt på utprøvningsenheten på Radiumhospitalet, men også sponsing av en overlegestilling. Jeg tror Oslo Cancer Cluster hadde først hatt sånn 50-50, totalt 100% eierskap i Paul Brunsvik. Det var ikke den verste mannen å ha eierskap i, for oss som kjenner han. I tillegg til dette, i og med at vi har en portefølje med bedrifter som utvikler kreftbehandling, så er det kjempeviktig for oss at de kan gjøre de kliniske studiene her i Norge, når det er hensiktsmessig. Og så er det en viktig del av det å utvikle en bærekraftig helsenæring i Norge, videreutvikle, så er det kjempeviktig for norske pasienter, og også for norske leger som jobber på sykehusene i forhold til den kompetansen og hva som skjer. Så vi går da til bakgrunnen for dette møtet, så ikke det så veldig hyggelig. I Norge fra 2000 til 2010 så hadde man da en halvering av industristudier i Norge. Og etter 2010 så har tallet vært stabilt lavt. Det hentet fra Dagens Medisin det der. Og det her prøvde man jo å få gjort noe med mange år, og så da i januar 2021 så kom handlingsplanen for kliniske studier. Hvor den helt klare målsetningen er å øke antall kliniske studier i Norge, industristudier, akademiske studier. Og visjonen for handlingsplanen er at klinisk forskning skal være en integrert del av all pasientbehandling. Og så har den to viktige målsetninger. Det første målet er å doble antall kliniske studier innen 2025. Det vil si 15% økning hvert eneste år. Og det andre målet er at 5% av pasientene skal delta i kliniske studier i 2025. I tillegg så inneholder da planen 9 innsatsområder og ikke mindre 20 tiltak. Jeg skal ikke gå gjennom de. Men vi kommer jo til å diskutere noe av dette, men mange av dere kjenner til dette her. Og så er det ett siste poeng før jeg skal introdusere Siri Kolle. Riksrevisjonen publiserte da i mai 2021, altså etter at handlingsplanen kom, undersøkt som kliniske studier i Norge. Og de gir tilstanden kritikknivå rødt. Altså det er så dårlig som det kan bli. Det er stryk. Og det står da i rapporten: undersøkelsen viser at pasienters tilgang til kliniske behandlingsstudier ikke er gode nok, at studiene ikke er tilstrekkelig integrert i pasientbehandlingen, at mange styrer i helseforetakene har lite oppmerksomhet rettet mot forskning, og at det er mulig å øke antall studier og pasienter som deltar. Rapporten ble behandlet i Stortinget i februar i år, og da et samlet storting stilte seg bak innstillingen fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen. Så det er det. Da er det hyggelig å ønske velkommen til Siri Kolle. Hun er, som de fleste kjenner, Vice President for kliniske studier i Invento. Og hun skal gi oss de siste tallene, trendene for kliniske studier i Norge. Vær så god, Siri. Ja, takk for det, Elisabeth. Da skal jeg, som Elisabeth sier, gi en oppdatering av status på de tal og trender som vi ser for kliniske studier i dag. Skal vi se. Ja. Elisabeth har jo allerede sagt det, men vi i Invento er altså da ansvarlig for kontraktshåndtering og økonomioppfølging for kliniske studier på oppdrag fra industri på alle helseforetak i Helse Sør-Øst, Universitetssykehuset i Nord-Norge og Nordlandssykehuset. Siden 2010 har vi vært involvert og håndtert i underkant av 2000 industriavtaler. Og som Elisabeth sa, vi er med i en stor andel av den aktiviteten som er på industristudier i Norge i dag. Så hva ser da vi avtal? Jo. Så
Ser vi på innmeldte nye avtaler til Invento per år, så har det siden 2015 vært en svingning rundt 150 avtaler, før vi I 2021 hadde en all-time high, rekorder med 177 nye avtaler. Så langt I år, altså halvveis I året, har vi 99 nye avtaler meldt til oss, og det en økning på 14% sammenlignet med samme tidspunkt I fjor. Så hvordan fordeler så disse avtalene seg? Jo, som dere ser, så det altså Oslo Universitetssykehus, OS, som står for absolutt den største delen av aktiviteten. Dette gjelder både nye studier, men også pågående studier. Så OS en viktig motor for studier I Norge, og utvikling av studier på OS vil potensielt kunne ha stor betydning for taler nasjonalt. Og både OS og Ahus, som her det helseforetaket som har nest flest avtaler, hadde I 2021 en økning I antall avtaler. Og det som gledelig at begge disse sykehusene, helseforetakene, har opprettholdt denne økningen I 2022, og har rekorder I antall innmeldte nye avtaler og studier per første halvår. For de andre helseforetakene så det kun små justeringer sammenlignet med tidligere år. Så trenden, de generelle trenden vi ser I Invento altså at en økning på OS og Ahus som opprettholdes, den på ca. 15% for begge disse helseforetakene I 2022. Vi gjør absolutt mest studier på kreft. Sånn det også I 2022. Der det en økning I antall nye studier. Og det skyldes særlig OS som har en kraftig økning på dette feltet. Samtidig så starter det få nye studier på andre helseforetak innen kreft. For å illustrere så 50% av de nye studiene, eller avtalene meldt så langt I året på OS, ut av kreftstudier altså 50% av totalen, mens på andre helseforetak utenfor OUS, så utgjør det kun 10% når du ser på totaltallet. Økningen vi ser I år på alle faser, altså fase 1, 2 og 3, og det betyr at den kraftige økningen vi hadde på fase 3-studier I 2021 opprettholdes. Når det gjelder studier på medisinsk utstyr, så taler som sikkert de fleste kjenner til veldig små, og dessverre så ser vi også at en svag nedgang I år, men her det små tal, så det vanskelig å si noe tydelig. Men det som helt tydelig at de studiene vi får, I hvert fall I Invento, komplekse, og kompleksiteten den øker. Dette gjelder uavhengig av fase, og også på de fleste terapiområdene. Det vi også ser disse komplekse studiene de stiller store krav til at en avansert infrastruktur og kompetanse og ressurser I de studiemiljøene som starter studiene. Og det særlig startfasen av studiene som har blitt mer krevende. Vi ser også at det tendenser til økning I antall firma som gjør studier I 2022. Det var en økning I 2021, og hvert enkelt firma startet nå færre studier enn de gjorde tidligere. Det som gledelig å se at nasjonal handlingsplan for kliniske studier og Riksrevisjonsrapport har gitt økt fokus og engasjement for kliniske studier I helseforetak. Det merker vi når vi ute I miljøene, og det på alle nivåer. Men fortsatt så rapporterer flere miljø om at det utfordringer med kapasitet. Så det var da trendene og taler til Invento. Så hvordan dette nasjonalt? Jo, de som måler taler nasjonalt, tilfang av nye studier, det jo legemiddelverket. Og det da fase 1-4 legemiddelutprøving, både industristudier og akademiske studier. Og legemiddelverket
som de fleste sikkert kjenner til, hadde en økning i antall nye studier meldt til seg eller søkt i 2021. Og for industristudier var denne økningen på 19%. Vi har nå fått taler fra SLV på, per første halvår, eller per 23. juni i 2022. Og der da søkt 56 nye studier så langt i år. Det færre enn på samme tidspunkt i fjor. Så handlingsplanen sier jo at vi skal ha en fordobling av antall studier i løpet av 5 år, noe som tilsvarer en 15% økning per år, så tallet skulle egentlig gått opp, men de har da gått ned så langt første halvår. For industristudier så tallet ganske likt sammenlignet med i fjor, så akademiske studier, der det en nedgang på 30%. Så hva betyr så dette? Jo, det tidlig å trekke noen konklusjon enda. Vi ser, når vi ser på tal og analyserer disse, at det store periodiske svingninger når det gjelder kliniske studier innenfor et år. Og i år kan det også være spesielt med at man har fått et nytt regelverk tidlig på året, som kan ha påvirkning på tilfanget. Men når vi i Invento teller akkurat det samme som legemiddelverket gjør, altså antall unike fase 1-4 nye legemiddelutprøvninger fra industri, så ser jo vi fortsatt en økning på 15%. Og det gjør jo ikke legemiddelverket. Og hva kan det skyldes? Jo, noe av det skyldes nok at vi ikke mottar søknad eller melding om disse studiene samtidig. Og vi ser særlig i år at studier blir meldt til oss, og da de enda ikke søkt legemiddelverket. Men det bare en liten del. Det vi tror, basert på å se på disse taler, at de store universitetssykehusene, da særlig OUS og Ahus, med en økt andel av de studiene som går i Norge i dag. En av grunnene kan være at vi mer attraktive for komplekse studier, og både OS og Ahus har en etablert infrastruktur og erfarne, kompetente studiemiljø som har en god historikk og har vist veldig god leveranse i tidligere studier, og det gjelder særlig for kreftstudier. Og disse promoterer også virksomheten sin, tydelig på at de ønsker studier, og har vært gode til å gjøre det under koronapandemien, og også levert i samme periode. Vi ser også at flere miljø på mindre helseforetak rapporterer om at det begrenset kapasitet, og også at det i det siste har vært satt i gang en del større nasjonale akademiske studier som binder opp personalkapasiteten deres for å kjøre studier. Og det henger jo igjen sammen med alt dette, at vi ser at økningen av studier, eller en større andel av studiene, skjer på de terapiområdene der vi allerede sterke. Så, for å summere det hele opp. Handlingsplanen, der ambisjonen, en fordobling av antall studier på 5 år. Det betyr at vi må ha en 15% økning per år. Basert på taler vi ser per i dag, ser det ut som det kan bli svært utfordrende. Så vi har ingenting tid å miste for å sette i gang tiltak for å få flere studier. Takk. Takk skal du ha, Siri. Du skal være med i debatten senere, så jeg har ikke noen oppfølgingsspørsmål til deg nå. Det var litt om tingenes tilstand i Norge i dag. Nå skal vi bevege oss utenfor Norges grenser. Vi faktisk et lite land i verden, hvis det noen som ikke har fått om hesse. Selv om ikke vi alltid tror det selv, tror at alt handler om oss. Men det vi skal høre nå da om hva skjer i Norden, hva skjer i Europa, hva skjer egentlig globalt. Og så må man huske på det at kliniske studier, og så tiltrekker seg kliniske studier fra de globale legemiddelfirmaene, det attraktivt, det noe som man vil. Så det knivskarp konkurranse om å få det til.
Yes, for å fortelle mer om dette, så det veldig hyggelig å ønske velkommen til Fredrik Nielsen, Strategic Pipeline Lead fra Novartis Norden. Han skal snakke dansk, så det håper vi går veldig bra. Velkommen. Og tak for invitationen til at komme og snakke. Jeg håber også at lære en masse, mens jeg er heroppe, om de initiativer, I har i gang med, og hvad der kommer til at ske de næste par år i Norge inden for det område. Jeg vil prøve at snakke lidt om tal og trends for kliniske studier. I nordisk perspektiv og en lille smule europæisk og globalt perspektiv. Og så vil jeg snakke lidt om nogle erfaringer fra Danmark primært. Udover at arbejde for Novartis, så sidder jeg også i bestyrelsen for et offentligt-privat partnerskab i Danmark, som bygger rammevilkår for kliniske studier. Trial Nation. Der er jo et nyt partnerskab på vej i Norge. Nordtrials, som lidt i samme boldgade. Men der har jeg også taget lidt tal med fra, hvordan det går. Ja. I har jo lige lanceret en national handlingsplan. Den vil jeg ikke gå så meget ind i. Den kender I sikkert meget bedre, end jeg gør. Der står en masse fine ord om, hvorfor klinisk forskning er vigtigt. Og det er vigtigt, at vi får fortalt den historie, fordi at det er et super komplekst økosystem at lave kliniske studier. Og vi kan ikke som individer drive det her. Derfor kræver det politisk opbakning at få samlet alle aktører om at bygge et godt økosystem. Ja. Og derfor har vi også i Danmark, og det er også lavet i Sverige. Skal jeg se, om jeg kan få den her til at skifte. Der. Haft nogle økonomer til at kigge på det her. Og regnet på, hvad betyder det for nationaløkonomien? Hvad betyder det for arbejdspladser? Og så videre. Og der kommer nogle rigtig fine tal ud. Og de kan være gode, når man skal engagere nogle af politikerne til at synes, at det her er en god idé. Det er ikke kun en investering. Der kommer også et outcome. Det er også godt for sundhedsvæsenet. Men det er også godt for økonomien. Arbejdspladser, BNP og så videre. Så lavede de en masse kvalitative interviews af læger på afdelingerne og spurgte, forbedrer det den kvaliteten i den daglige drift? Der, hvor man lavede klinisk forskning. Så ikke bare om de patienter, der kom med i studiet, men bagefter på afdelingen blev det bedre kvalitet. Og der er også rigtig fine resultater. Altså, så det er sådan et kinderæg med rigtig mange gevinster, det her. Men det er også et super komplekst økosystem, så vi skal alle sammen løfte i flok, hvis vi skal have det til at virke. Men vi skal ikke glemme, hvem det her det handler om, vel? Altså, det handler ikke om, at vi skal forbedre nationaløkonomien osv. Vi gør det vel i og for sig, fordi vi gerne vil have, at patienter i morgen skal blive behandlet bedre, end de gør i dag. Og det handler jo både om at understøtte innovation, udvikling af lægemidler og andre behandlinger. Det handler om at understøtte viden, så man kan tage en god beslutning, når man sidder over for patienten. Præcisionsmedicin, personlig medicin. Og det handler om god viden, der skal understøtte og allokere ressourcerne rigtigt i sundhedsvæsenet. Så vi stopper med at gøre de ting, der ikke har effekt, og allokere pengene der for de ting, der batter. Og alt det kræver, at vi bliver gode til klinisk forskning, og vi har et godt økosystem, der kan hjælpe både industriforskning og akademisk forskning. Ellers så bliver vi et reaktivt sundhedsvæsen, eller mere et sygdomsvæsen, som bare venter på, at vi får folk ind ad døren, og så tager vi de værktøjer op af kassen, som vi er vant til at bruge. Men hvis vi skal behandle patienter bedre i morgen, end vi gør i dag, så er det så vigtigt, at vi går sammen om det her. Jeg har taget nogle tal med. De første tal siger at vi er lidt af de samme for Norge. Det handler om antallet ansøgninger, der kommer ind til myndighederne. Jeg har bare taget med fra Danmark og Norge her. Og begge lande ligger forholdsvis flat over de sidste 10 år. I Danmark er der, bladrer jeg samtidig med, at jeg prøver at pege her, så er der en svagt opadgående tendens. Og vi har i Danmark arbejdet strategisk med rammevilkår for klinisk forskning siden 2015. Men bare også for at sige, at det er ikke noget, der sker overnight, det her. At når man går i gang med det her, så det er en tung proces. Det tager tid at opbygge gode miljøer og opbygge tillid hos diverse partnere og opbygge tillid hos de firmaer, der eventuelt skal lægge firmaindustriet sponsoreret studier i landet. Så det tager lidt tid. Jeg vil vise nogle specifikke tal senere, som er lidt mere opmuntrende på, hvor hurtigt man kan rykke. Men også hvis man kigger på de absolute tal her, så ligger Norge lidt under halvdelen af, hvad aktiviteten i Danmark er. Og hvis vi kigger på de sådan helt fundamentale ting i vores sundhedsvæsen, uddannelsesniveau hos læger, sygeplejersker, vores centraliserede sundhedsvæsen og alt sådan noget, så de fundamentale ting, der skal til for at lave klinisk forskning, de er lige så gode i Norge, som de er i Danmark. Så der er ikke nogen grund til, at de har halvdelen af de studier, som vi har i Danmark. Så det er jeres ambition om at fordoble. Det er fuldt ud realistisk,
Altså potentialet i Danmark er også langt større end det, vi laver. Så det kan godt opnås, men det kræver hårdt arbejde. Det kræver, at man bygger et godt økosystem. Ja. Så har jeg fjernet de absolutte tal. Nu snakker vi bare trends. Og taget nogle grafer med fra Danmark, Sverige og Norge. De ser ret ens ud. Hvis vi skal være rigtig optimistiske, så går det lige op her for Norge på et enkelt år. Men jeg ved ikke, om vi kan lægge så meget i det. Men det, der er lidt interessant, det er, at det er en svag opadgående tendens ind til 17-18. Og så går det nedad. Og hvis vi kigger globalt og Europa her, så Amerika og Europa, så ser man den samme trend. Men kigger man på Sydøstasien, hvad sker der herhen ved 17-18? Der ser vi en stor stigning. Og det er jo en funktion af globaliseringen. De store firmaer, de har større markeder nu ude i Østen. Og det vil sige, at myndighederne i Kina og Japan stiller større krav til, at flere af deres kliniske studier skal foregå der. Fordi at dataen skal selvfølgelig være repræsentative for de patienter, der skal behandles bagefter. Og det vil sige, at der er et stort pres på, også i USA, de store europæiske lande, Kina, Japan, på, at en stor del af kliniske studier skal foregå der. For det er dem, der køber medicinen bagud, der vil betalerne gerne have lokale data. Og det udfordrer os som mindre eller mellemstore lande ret meget. Hvor vi før måske... Hvis vi skulle lave et stort studie af 2.000 patienter globalt, så var der nogen, der skulle være i USA og i de store europæiske lande, så var der måske 600 patienter tilbage, vi skulle have i de mindre europæiske lande. Sådan er det ikke mere, for nu skal nogle af dem, de skal være i Asien. Så nu skal vi måske kun bruge 200-300 patienter i de mindre europæiske lande. Og det vil sige, at før kunne man komme med et studie, hvis man var middelgod i Europa som et mindre land. Det kan man ikke mere. Baren er øget. Nu skal man være blandt de bedste lande i Europa, hvis man skal have et håb om at allokere studier. Hvis man vil tiltrække industristudier i hvert fald. Og det begynder først for alvor, i hvert fald i vores interne tal, at slå igennem næste år. Så det viser nogle rigtig, eller fortæller lidt grimme ting til senere. Hvis vi kigger bare på Novartis-studier i Norden. Så Novartis er et af de firmaer, som har været mest aktive med kliniske studier i Norden over de sidste mange år. Og vi har i alle nordiske lande haft folk dedikeret i hvert land til at arbejde med at tiltrække nogle Novartis-studier lokalt. Og det startede vi måske mere systematisk med i 16-17, 18 stykker. Og der kan man jo godt se, at Norge, jamen I kommer op på niveau med Sverige og Danmark. Altså så potentialet er der. Det er ikke sådan en naturlov, at Danmark skal have dobbelt så mange studier som Norge. Hvis man arbejder systematisk med det, så kan det her godt lade sig gøre. Lidt svært ved at holde helt samme momentum, men potentialet er der. Det er ikke fordi, det ikke kan lade sig gøre det her. Men for mange af de firmaer, som måske ikke har lokale folk i Norge, i datterselskabet, som arbejder på at tiltrække studier, så er det svært. For de globale folk, de sidder ikke og tænker, skal vi ikke lige have Norge med? Det kræver, at der er nogen, der laver noget lobbyarbejde. Det kræver, at der er nogen, der finder ud af, hvordan ser det lokale økosystem ud? Hvor er de gode sites til at lave det her? Hvem skal vi koble os op med? Men potentialet er der. Det vi kan så se for næste år, vi begynder nu at kunne se, hvilke studier forventer vi får allokeret næste år, det er, at vi kan virkelig mærke nu, at den der globale konkurrence, den spidser til. Så jeg er ikke så optimistisk for, at vi kan fastholde de her tal næste år. Hverken i Danmark, Sverige eller Norge. Det ser noget mere kritisk ud. Altså, det er ikke fordi, det ikke kan lade sig gøre det her, men man skal op og ligge i top 5 i Europa, for nu at kunne komme med i mange af de industrifinansierede studier. Og det kan I sagtens i Norge. Eller nu siger jeg sagtens. Byggestenen er der, men det kræver et samarbejde og et partnerskab af offentlige private partner, for at det kan lade sig gøre. Og det er selvfølgelig komplekst at udføre og eksekvere. Men det er i alles interesse at gøre det her. Hvis vi laver et bedre sundhedsvæsen i morgen, så kræver det, at vi bliver gode som nationer til at lave klinisk forskning. Både akademisk og industrisponsoreret. Jeg har taget et billede med fra jeres handlingsplan her. Det er bare for at illustrere, hvor komplekst et økosystem er. Det er ikke fordi, jeg vil gå igennem den. Men der er rigtig mange stakeholders involveret i sådan et klinisk studie. Og økosystemet er ikke stærkere end det svageste led. Så hvis I i en periode, nu er det bare rent hypotetisk, hvis man nu siger, at myndighederne har svært ved at skaffe ressourcer til godkendelse, og der opstår forsinkelser i godkendelserne, jamen så falder antallet af studier, selvom resten af økosystemet er i orden. Hvis laboratorierne ikke har tid til at supportere med at analysere nogle af prøverne, så stopper det. Hvis der ikke er læger og sygeplejersker nok til at prioritere det her derude, hvis der ikke er ressourcer, hvis der ikke er lokaler til at lave det, så går det i stå.
Og derfor så er det så vigtigt med sådan en politisk tilgang til det her, at politikerne vil det, og vil være med til at bygge det her økosystem over tid. Fordi det hele skal spille, og alle led skal være proaktive. For det spiller, hvis man skal få det til at køre. Vi har nogle styrker i Norden. Nu trækker jeg bare sundhedsdata frem. Men i fremtiden vil der komme flere studier, hvor at man vil prøve at berige de kliniske studier med sundhedsdata. Historiske data fra patienterne osv. Og der har vi nogle helt unikke muligheder i Norden. Så kan man tænke det ind, når man bygger det her økosystem op, så er der også mulighed for at tiltrække og lave nogle studier i Norden. Norge, som man ikke kan lave særlig mange andre steder i verden. Ja. Som et stort farmaselskab, hvad er det, man kigger på, når man skal placere projekter, altså en global konkurrence? Ja, det er nogle ret banale ting. Det er som alle andre projekter. Det er kvalitet, det er hastighed og pris. Pris er vi udfordret på i Norden. Det er svært at gøre noget ved. Vi er i den dyre ende. Og det vil sige, at vi skal være rigtig gode til de andre to ting. Kvalitet er vi forholdsvis godt med i Norden. Vi er veluddannede folk, der tager det alvorligt og gør tingene ordentligt og alt sådan noget. Men derfor så skal hastigheden være styr på. Og det vil sige, at alle led af kæden, der skal ikke være noget forsinkende led. Alle skal være klar og så videre. Alle skal have incitament til at deltage og så videre. Men i virkeligheden er det ikke nok, det derop. Man skal også have et rygte, en track record, der viser, at man gør det. Og det er jo svært at få. Og derfor kræver det noget investering i starten. I Danmark har vi investeret 80 millioner kroner over de første 6 år på at opbygge hele miljøet. Ja. 80. Ja. Sorry. For at komme i gang, det er hønen og ægget. Der skal noget seeding fund ind for at sørge for, at folk har ressourcer til at komme i gang. Når man så får track record, så skal det nok finansiere sig selv. Men man skal i gang. Det tager tid at opbygge et godt rygte, så tålmodighed er vigtigt. Det her med at lave en handlingsplan og at sige, nu kører det, det dur ikke. All hands on deck, og det skal man blive ved med. I Norge, nu ved jeg godt, nu har jeg 30 sekunder tilbage, eller sådan noget, så det kommer til at gå virkelig stærkt, men I har et veludviklet nationalt sundhedsvæsen og stærke forskningsmiljøer. Sats på det. Det er de stærke forskningsmiljøer, der tiltrækker studier. Det er de store universitetshospitaler. Og så prøv at brede det ud bagefter. Lav samarbejder mellem dem og nogle af de mere regionale. Men lad være med at starte med at tænke lighed. Fordi de globale firmaer, de lægger det altså i de stærkeste forskningsmiljøer til at starte med. Ja. Decentrale kliniske studier kommer til at blive en stor trend fremadrettet. Så teknologi, digitale endpoints osv. Der er en god position i Norge. Og det er jo egentlig, fordi I er lidt udfordret af nogle store afstande. Det gør, at I alligevel tænker lidt i de her ting. Men det bliver også inkorporeret. Og så er der nogle ting, vi kan samarbejde i Norden om på sjældne patienter og sådan noget. Det skal vi blive bedre til. Så har jeg kun, tror jeg, hvis den vil skifte. Jo, der er 2 slides tilbage. Det er bare, I gør nogle ting rigtig godt. Der er nogle offentlige private partnerskaber, som er ved at plante frøene for noget, der bliver rigtig godt. Det skal I blive ved med. Fokusere på det. For det er det, der tiltrækker studierne. Det er det, der gør det attraktivt at komme herop. Og så den sidste slide. Nogle få tal fra Danmark. Vi har lavet et offentligt privat partnerskab der, hvor vi i starten fokuserede på nogle specifikke terapiområder. Og hvis I kigger på stigningerne her, så det her med at sige, at det er et langt, sagt træk, ja, det er det. Men der er altså også nogle seriøse stigninger, hvis man virkelig fokuserer på det. Altså så inden for de respiratoriske områder har vi næsten 10-doblet hvor mange kliniske studier vi laver i Danmark. Dermatologi startede vi også på 4 studier hernede i 2015, og kom op og tidoblet. Vi blev ramt rigtig hårdt af covid-19, for det var de dermatologiske afdelinger i Danmark, der blev lukket mest hårdt ned. Onkologi, hematologi, lige sådan stigninger. Vi startede infektionsmedicinsk netværk i 2019, lige inden corona kom. Det var rigtig, rigtig god timing, fordi det var noget, der hjalp os igennem coronaepidemien, at vi havde forskningsmiljøer klar til at generere den evidens, teste ting, og så videre. Ja, jeg tror, jeg vil stoppe der in the sake of time. I skal i mål. Det er en global konkurrence. Bliv ved. Og så, hvis den vil skifte, hvis der er nogen, der vil have fat i mig bagefter, så er I meget velkommen til at række ud, stille spørgsmål og finde mig, eller række ud til Novartis i Norge. Ja. Flott greie, Fredrik. Takk skal du ha. Du og jeg skal ha en oppsummering etterpå. Så nå får du lene deg tilbake og ta notater.
Vi skal ha to panelsamtaler. Vi kan begynne med den første først, det mest naturlig. Veldig hyggelig, jeg ønsker velkommen til Marianne van der Veel, seniorrådgiver I helse- og omsorgsdepartementet, også den som har vært ansvarlig for handlingsplanen. Og Terje Rotveld, administrerende direktør I Helse Sør-Øst, ansvarlig for å følge opp implementeringen av handlingsplanen, og også styreleder I Nordtrials, som et av tiltakene I handlingsplanen. Det var litt å holde på med. Aller først, har du en umiddelbar kommentar til det Siri og Fredrik har presentert? Marianne? Ja, jeg vil gjerne kommentere litt på det. For det første så det jo gledelig å se på tallene til NVN2. Som viser en økning I industristudier. Vi håper jo at vi også får en økning I tallene fra SLV, som ga oss et litt annet bilde. Og så, vi måler jo også antall kliniske studier for å følge med på oppfølgingen av handlingsplanen. Og vi også litt opptatt av hva tallene viser, for jeg merker til at du også sa at deres tall viser både altså igangsatte og pågående studier, mens de tallene som vi har, de viser studier som har inkludert pasienter I det året som målingen omfatter. Så det viktig å ha med seg også når man leser disse tallene som vi etter hvert begynner å få på nasjonalt nivå, hva tallene egentlig viser. Og så synes jeg det var interessant å se det nordiske bildet, at det tegner seg et ikke så ulikt bilde. Og jeg tenker jo at det Og så et litt sånn utgangspunkt også for å utveksle mer erfaringer på nordisk nivå og rigge oss også for mer samarbeid på tvers av de nordiske landene. Som kanskje det som skal til, også fordi vi også ser nettopp dette økningen av komplekse studier, og vi vet med utviklingen av persontilpasset medisin at vi trenger et større pasientgrunnlag. Så at det kan være en mulig fortsettelse I hvert fall når vi ser på disse tallene. Ja. Det. Jeg først vil si at jeg helhjertet enig I at dette viktig og riktig, og at det gir bedre pasientbehandling, så jeg har et stort ansvar for å få dette til å fungere. Og så var det jo litt om blandede tall, men samtidig så var det jo det at altså, de som får til en økning de som allerede litt store, og det viser dette med kompetanse og infrastruktur. Altså det å liksom starte fra inntil kjempevanskelig. Og så viste også tallene fra Danmark at dette tar tid, så når vi etterpå skal... De satsningene som begynte I fjor eller I år, det tar tid å få resultater. Men det et veldig viktig arbeid, og veldig spennende å se tall. Så bra. Men da handlingsplanen ble lansert, så tror jeg tilbakemeldingen ganske unisont var at dette var litt hårete ambisjoner, dette var liksom noe å strekke seg til. Det var ikke noe hvile hjem man skulle gjennom de neste fem årene. Men... Samtidig når man ser liksom tallene til Danmark, da, de jo cirka altså, dobbelt så store sirkus. Danmark jo likt som Norge. Og jeg trodde jo at det var mye flere dansker. At det var liksom grunnen til at det så mange flere kliniske studier. Men et kjapt Google-søk, det var bare sånn shame on me. Det flere svensker, men de gjør det ikke så bra. Så da blir jeg litt sånn der, ja men, ja... Hva tenker dere? Ja. Hva liksom grunnen? Hvorfor vi ikke... De har jo I gang satt noen sentraliserte tiltak tidligere enn oss, også både dette med Trial Nation og I forhold til gentestisk nasjonalt, men vi har jo vedtatt de samme tingene og I gang med flere av de samme tingene. Så du tenker at det kommer? Vi ikke bare, av seg selv på noen som helst måte, men nei. Vi har muligheten, og jeg vet at man har iverksatt en del riktige grep som vi må følge opp. Ja, jeg satt det. Og nå vi jo halvannet år inne I oppfølgingen av handlingsplanen, og som Terje også var inne på, at det tar jo så litt tid å se resultatene av de tiltakene vi har. Men det vi merker at det en veldig stor aktivitet I oppfølgingen av handlingsplanen, både I tjenesten og I næringslivet, som veldig bra å se. Også fordi at vi tror og mener at denne handlingsplanen har bidratt til en viktig synlighet av aktiviteten. Og det mange som har jobbet med dette I mange år som fortjener å få den synligheten og vi må fortsette å opprettholde det også for å få til de endringene så det jo en forskjell jo også at de andre nordiske landene har en større tilstedeværelse av industri enn det Norge har og en handlingsplan endrer jo ikke på det sånn
kort sikt i hvert fall. Det er jo håp om å bygge en helsenæring i Norge også. Men så vi må gi det litt tid, og så har vi kanskje andre styrker, så som det også allerede har trukket frem, dette med privat-offentlig samarbeid, og som Terje var inne på. Vi gjør mange av de samme grepene nå. Så vi må være litt tålmodige, selv om vi så utålmodige også. ja. Men apropos tålmodighet slash utålmodighet, dere har jo også åpnet for altså, departementet for at dere kan endre på tiltakene hvis dere ser at ikke de har effekt. Kan du si litt om hva dere tenker rundt det? Ja, det kan jeg gjøre. Og kan jeg kan starte med å si at siden handlingsplanen ble lagt frem, så har det jo vært et regjeringsskifte. Så i første omgang så var det viktig for oss å sjekke ut med en ny politisk ledelse hvilke prioriteringer de har hatt. Og så har jo de lagt frem sitt første oppdragsdokument og tildelingsbrev, hvor det kommer tydelig frem at forskning er høyt prioritert. Det er nå et av hovedmålene i oppdragsdokumentet. Og visjonen og målene fra handlingsplanen er godt reflektert i oppdragsdokumentet. Og så vil vi jo nå ha en prosess inn mot neste års oppdragsdokument og tildelingsbrev, men de oppdragene som er gitt for inneværende i år, de er nok så i tråd med oppdragene som de står i handlingsplanen. Det er noen mindre justeringer, blant annet på dette med digital samtykkeløsning som skal etableres, at man ser på muligheten for at den kan utvides til å gjelde flere studier, altså ikke bare kliniske studier, men helseforskningsprosjekter, når man først gjør en slik jobb. Så, men det er noe vi vil vurdere fortløpende. Ja, så bra. Ja. Et av de grepene som har tatt er jo Nordtrials, som du er styreleder for, Terje. Kan ikke du si litt om Nordtrials, for det er ikke så veldig kjent enda. Dere hadde lansering i mai, vet jeg. Nordtrials er jo etablert for å styrke tilgangen til utprøvende behandling for norske pasienter gjennom å etablere et forpliktende samarbeid mellom spesialisthelsetjenesten og legemiddel- og utstyrsindustrien. Så det er målet med dette. Vi fikk det oppdraget i februar for halvannet år siden. Så ble det levert en rapport fra Helse Midt som hadde ansvaret i juni 2021, og så ble den koordinerende enheten i OS etablert i september i 2021, og så har det vært en prosess på det å velge ut senteret for dette, og man kunne ikke sagt det kunne man bare raskt besluttet, men jeg tror at det har vært et poeng at man har brukt tid på å se på hvilke steder og hvilke fagområder skulle være, og da har det vært et samarbeid med både industrien og spesialisthelsetjenesten har tenkt. Industrien har tenkt hvilke områder er det sannsynlig at man vil få studier, og så har spesialisthelsetjenesten sett på hvilke områder er det vi er sterke på, hva er det vi tror vi kan få til på en god måte. Så man endte opp med 6 steder og 6 fagområder da, som nå er etablert, og så måtte de levere en plan, en slags søknad for å si at dette er det vi har tenkt å gjøre og rigge til for å få dette til, og så er det godkjent av styret. Så det har jo tatt litt tid, men nå den koordinerende enheten har jo vært i virke i snart et år, og de har kontaktet alle sykehusene for å se hvordan er det dere rigger i forhold til kliniske studier, og særlig også dette her med tilgangen til sånn laboratorier, røntgentjenester og dette, og hva er altså dette feasibility, altså man har på en måte kartlagt feasibility i forkant, slik at man har mulighet for å og svare raskt ut. Jeg tror det er poenget til Fredrik om at hvis du skal få til en studie, så må du svare raskt. Du kan ikke da begynne å lure på, har jeg egentlig et røntgenapparat, eller hvem er det som har lyst til å være inne på dette her? Du må vite det på forhånd, slik at før spørsmålet er fullført, har sagt ja, og så må han få det til etterpå. Og så er det dette med å profesjonalisere. Alle er jo veldig tydelige på at dette blir stadig mer komplisert, og hvis vi skal få til, så må vi være flinke, og vi kan ikke finne på alt dette hver for oss. Det må være en sentral oppgave for den koordinerenheten og bredde den kompetansen ut. Og så er det jo tanken at de 6 sentrene skal være navnet, og det er valgt ut fordi de allerede er kjempeflinke, og så må de få andre sykehus med også, men at det er primært så de som har kontakt og dialog, for man får ikke dette hvis man ikke kan det på forhånd. Nei, så bra. Men når tenker du man kan forvente å se noe effekt da? Ja, det får jeg spørre Fredrik. Det tar jo litt tid dette her. Men jeg tror at det som jeg synes er veldig flott med dette, og jeg er jo veldig glad for den handlingsplanen som ble vedtatt i januar. Jeg tror mange som var ute i sykehusene, og noen leste den, for da var jeg også litt lenger ute i virksomheten. Jeg ble veldig glad da jeg så den, hvor høyt man prioriterte dette, altså sidestilte og sa at selv om det kan gå på bekostning av andre oppgaver, så dette er en viktig ting å gjøre. Og jeg tror dette med Nordtrials, det med det samarbeidet mellom spesialisthelsetjenesten og Lemie og Melanor, er rett og slett kjempebra.
Og det har nok vært en tendens til at det å delta i industristudier liksom ikke like kult eller sturent som å drive en ren forskerinitiert studie. Og jeg tror det at man sier at, vet du hva, det der bare tull. Dette må vi få til sammen. Dette viktig for pasientene. Jeg tror det utrolig viktig. Og jeg tror denne etableringen har bidratt til det. Og jeg synes jo det samarbeidet vi har i styret veldig bra. Og positiviteten dette har vært mottatt med. Så, og, men dette en liksom kulturgreie. Selv om jeg kan bli litt entusiastisk av det, så tar det litt tid for dette å bredde seg ut, men jeg tror at det er en viktig del, og kultur bygger man jo ved å få til ting sammen, hvis man ikke vet det. Så litt tid tar det, men jeg veldig optimistisk. Det bra. Tid et godt stikkord for siste spørsmålet mitt, som litt sånn tredelt, fordi Siri har snakket ganske mye når vi forberedte oss til det møtet her, og så det liksom, for å øke antall studier, så det tre ting vi har tenkt på. Det det med tid, og så det kapasitet, og så det serviceavdelingene. Hvis vi tar det her med tid først, da. Mm. Altså, vi bruker jo veldig lang tid i Norge på å diskutere, og konsensus, og så skal vi sette i verk, og så skal vi utrede. Altså, når den konkurransen internasjonal er så skarp så det den altså kjenner dere på litt sånn state of urgency i departementet noen ganger, Marianne? Ta deg først. Føler du litt av sånn klokka tikker som denne kaminen i Alice i eventyrland? Ja, nei, ja. Men det gjør vi jo. Og vi fikk jo veldig hånden på pulsen da vi jobbet med handlingsplanen. Erfarte vi som satt i den arbeidsgruppen. Og det også var vel noe for av bakgrunnen for at den ble som den ble, og den var så tydelig som den var. Men også er det jo noe med at den visjonen som handlingsplanen har om å integrere klinisk forskning i pasientbehandling, så er det også et poeng å koble det opp mot allerede eksisterende strukturer og pågående prosesser. Og jeg tror det er en stor faktor for å faktisk få til den integrasjonen, at vi tar oss tid til å koble det godt på det som allerede skjer i tjenestene. Og så ser vi jo resultater på flere områder etter hvert. Det ene er jo den økningen som vi hadde på industristudier i fjor, og så har vi fått til flere gode ordninger som også har tatt tid, så som dette med forskningssenter for klinisk behandling, som vel ble etterspurt med helseomsorg 21, altså ønsket å få en sånn kraftsamling av miljøene i Norge med langsiktig og forutsigbar finansiering. Det har vi fått til, og vi har Nordtrials, og vi har Nordtrials-senterene som akkurat ble omtalt. Så det begynner å bli eksempler på ting som vi får til, og bare kanskje også til slutt nevne dette på, vi har fått til på persontilpasset medisin, som jo også veldig bra og imponerende, og det både samling av fagmiljøer i tjenesten, men også det tverrsektorielle med koblingen offentlig-privat. Mm. Så vi ser jo resultater, men det jo et nitidig sen-på-sen-arbeid, dette. Og som det også ble sagt, at man avhengig av at alle leddene i kjeden fungerer. Ja. Så det også litt av bakgrunnen for at handlingsplanen som den er. Ja. Mm. Det veldig enig at når det gjelder sånn enkeltstudier, som en tid helt avgjørende. Jeg ikke sånn udelt enig at vi alltid så trege i Norge. En del ting kunne man absolutt ønske seg kunne gå fortere, men i forhold til, som du sa, dette med persontilpasset medisin og en del studier, så det ikke som om vi bakerst på noen som helst måte. Og så det en norsk ting som jeg har utrolig sans for, og det den likeverdige tilgjengelighet. Når vi gjør noe i Norge, så det sånn vi får det til i hele Norge. Og det gjør du ikke på 3 sekunder, men litt eller annet flere sekunder. Men så vet, det en betydelig verdi i seg selv at når vi gjør det, så alle sammen med. Ja. Alle skal med, vet du. Hvis vi da snakker om kapasitet og ressurser, altså Siri nevnte så vidt i sin presentasjon også. Hvordan ser dere på den grenseoppgangen offentlig finansierte studier, for eksempel gjennom Impress, for eksempel gjennom CleanBeForsk, som har blitt altså store satsninger de siste årene, kontra at man har kapasitet til de industrifinansierte studiene fra de globale legemiddelselskapene? Vi begynner med deg til først her. Ja, det et kjempespennende spørsmål. Og jeg hadde et veldig enkelt svar på det, men så har jeg sittet ved siden av Fredrik her, og han en av mine helter, må jeg innrømme. Men han ikke helt enig med meg på dette her. Men jeg mener det, jeg mener likevel. Jeg mener at det helt motsatt. Jeg mener at det at vi har Impress og CleanBeForsk en betydelig styrke.
og at vi må bruke det til å befrukte og få også dette med industrifinansierte studier til å virke. Mm. Og jeg mener at det som vises som at Ahus og OUS får det til, fordi de har et sterkt miljø. Og da jeg kom fra barneomsorgsklinikken I OUS, så var jeg veldig opptatt av dette, og da var det sånn at vi fikk inn flere kliniske studier, og så hadde det samvirke med de kliniske, det var ikke så mange klinbeforskstudier vi hadde, men vi hadde, og andre kliniske studier, så jeg mener at for å få frem kompetanse, en robust kompetanse og en infrastruktur som fungerer, så må man samle alle de kreftene man kan få inn fra ulike finansieringskilder. Nordtrials 30 millioner I året, 14 millioner til studiepersonell, det måner ikke nok alene, du nødt til å få finansiere studiepersonell og infrastruktur på, fra ulike kilder, og så må de jobbe sammen. Og da har du mulighet til å ha en forutsigbarhet I miljøet, slik at dette miljøet kan motta en studie. Når det kommer en studie, så vet du at du har personell som får dette til. Og så har jeg måttet gruble på dette siste døgn, siden jeg skjønner at ikke alle sammen enige med meg. Og jeg ser det at det et skaleringsgreie her. Mm. Altså hvis det kommer mye samtidig, så kan du ikke liksom plutselig doble kapasiteten, men det mye lettere altså når du har en kritisk masse å få til dette og så skalere opp, og du kan ansette studiepersonell fast, for du vet at her kommer det inn, altså du får en jevn tilsid på dette, så da kan du ha proffe mennesker, og må liksom ikke ha dem på sånne kortvarige kontrakter og si dem opp innimellom. Så totalt sett så jeg overbevist om at dette en styrke, og så ser jeg at det et skaleringsproblem, og innimellom hvis man så flink som Fredrik at det kan være vanskelig å få til alle ting samtidig. Sånn at min sånn udelte hurra, jeg kanskje må ha en liten modifikasjon, men totalt sett så jeg helt overbevist om at det bra. Har du kommentar til det? Ja, jeg kan supplere litt. Tallene viser jo at vi har kapasitet til å ta imot industristudier også, for det jo nettopp der det vært en økning. Men at det forskjell I kapasitet, særlig mellom universitetssykehus og ikke-universitetssykehus, det vet vi jo. Mm. Og det var jo også noe som Riksrevisjonen tok opp, og en av anbefalingene deres retter seg også nettopp mot det, at man må se på virkemidlene for å få til studier ved de mindre sykehusene gode. Og så det jo litt sånn at vi snakker mye om dette med å samle lagene og ha sterke samarbeid. Og det noe med at de store universitetssykehusene, de kan jo hjelpe de mindre med overføring av kompetanse og infrastruktur og så videre, mens de mindre kan hjelpe de store med å rekruttere pasienter. Sånn at vi må jo også se på en måte landskapet under ett. Ja, og så det jo veldig flott å se initiativ som også kommer fra privat ideell sektor, som kreftforeningen som hadde denne egne utlysningen på midler til støttepersonell. Så det jo alle krefter må til fra alle sektorer. Ja. Mm. Ja. Vi tar et litt teknisk spørsmål til sist, dette med serviceavdelingene på sykehuset. For det jeg tenker det litt viktig. Altså, vi veldig flinke til å se til Danmark og gjøre det som funker I Danmark. I Danmark det jo sånn at når man får får tilbud om en studie, så takker man ja. Man spør ikke røntgen eller patologi eller radiologi om de har kapasitet. Det gjør man jo I Norge. Og jeg har snakket med flere ledere altså som driver med kliniske studier, som litt sånn oppgitt over dette. Altså, really? Skal liksom radiologi når ikke de har kapasitet si nei til en kjempespennende studie som jeg har lyst til å ta. Hva tenker dere om det? Burde vi bare gjort som Danmark? Si bare takk, vi tar alt. Vi får bare kjøre på kapasitet, fikse det på en annen måte. Jeg mener at man I prinsippet skal det, og det skal liksom vedtas, men vi må på en måte komme dit at det fungerer. Så som sagt, det var cirka halvparten av bevilgningen til Nordtrial, så jeg satt av til studiepersonell. Og det vi ikke bare da studiesykepleiere, men også I forhold til på radiologi. Og så det igjen dette med en kritisk masse. Altså hvis du ikke egentlig driver med kliniske studier, og så plutselig skal få en klinisk studie oppå, så det vanskelig å få det til. Men hvis du har en pågående aktivitet, så det lettere å skalere denne. Så jeg ønsker at man kommer dit, og jeg tror det noe I kulturbyggingen og hva som greit. Jeg tror det var for lett å si nei til sånne studier I Norge frem til nå. Men med den liksom, bølgen da, som vi har nå, så håper jeg at det skal på moralsk og på annen måte oppfattes av det. Det kan vi ikke gjøre lenger. Vi må si ja. Sånn at prinsippet ja, men om vi skal vete det med en kongelig resolusjon, jeg litt usikker på. Men det får du si. Marianne? Ja, tenker jeg også, noe av det vi fikk høre hele veien også I arbeidet med handlingsplanen, at det må være et realistisk ja, at det må kunne levere på det da. Ja, det klart. Ja,
Men jeg tenker jo at det fint om vi kommer dit at man ser det med at å inkludere en pasient I studier god behandling. Så det jo litt skifte I prioritering og hvordan man ser på dette også. Kanskje, ja. Vil bare si et kort spørsmål om den rapporten fra Riksrevisjonen, for den har jo kommet da etter at handlingsplanen kommet, og etter at man liksom var gått I gang med Nordtrials. Altså, hvordan håndterer dere den? Jeg kan jo starte eventuelt. Ja, det stemmer. Den ble jo lagt frem etterpå, og den tegnet jo langt på vei det samme utføringsbildet som det handlingsplanen gjør. Mm. Så det vi har gjort fra departementets side at statsråden har I styringsdialogen med de regionale helseforetakene bedt de om å følge opp anbefalingene I rapporten, for der det anbefalinger som går både på RF-nivå og HF-nivå. Ja. Og så fra vår side så det vel en anbefaling som går på dette med at den nettsiden på Helse-Norge skal være komplett. Gi en komplett oversikt over kliniske studier. Så det har vi foreløpig fulgt opp ved å gi et oppdrag til helsedirektoratet, som vi jobber med nå, og så vil vi se om det tilstrekkelig, eller om vi trenger å gjøre andre grep også. Ja. Det det. Ja, vi har mottatt oppdraget, og det som vi var glad for egentlig, at det var så eksplisitt på at dette måtte styrene følge opp. Ja. For de siste instansene I forhold til budsjettering og annet, sånn at vi har hatt det eget styre også I seminar med styrelederne for alle sykehusene I Helse Sør-Øst. Mm. Så at dette sier Riksrevisjonen, og Stortinget sier det også. Så dette deres oppdrag å følge opp. Ja, og så tenker jeg at sånn gjennomføringen ellers det vi har snakket om I hele greia med Nordtrials og alt det vi gjør men vi har brukt dette som et argument og voksenopplæring det bra fått inn et spørsmål fra salen det noen som har telefonnummeret mitt som driver og sender sms spørsmålet som følger hva om man ikke når målet I 2025 hva skjer da, Marianne? Ja, det, vi følger jo med på målene og oppnåelsen av de årlige. Vi gjennomfører jo også en sånn årlig måling for å se hvordan vi ligger an. Mm. Og det har vi også gjort nå. Og den viser jo at tallene I 2021, der nådde vi ikke målet om 15% økning. Nei. Men det andre målet på å øke antall pasienter, så var det 1000 flere pasienter som ble inkludert I studier der. Mm. Så vi vil jo følge med på utviklingen, og så som jeg var inne på, se om vi trenger å gjøre noen endringer underveis. Ja. Og så må vi ta det derfra, tenker jeg. Ja. Ok, Terje. Vi skal ikke vente til 2025 og følge med på dette. I forhold til Nordtrials det en av hovedgreiene at vi ser hvordan funker dette. Vi må jo eventuelt gjøre justeringer. Ja. Sånn at vi skal ikke vente til da. Nei, men det bra. Ja. Det fordi Siri og jeg planer å ha dette møtet hvert eneste år. Sånn at bare sette av 10 I kalenderen neste år. Tusen takk skal dere ha. Da skal vi ha andre... Den andre panelsamtalen. Vi har selvfølgelig invitert politikere hit, for vi vil jo gjerne flytte politikk, men vi har da ikke fått noen politikere til å stille. Vi tar det til etterretning. Vi hadde Bård Hoksrud som meldte avbud I går kveld klokken 22. Men vi har et veldig kompetent fagpanel, så jeg tror vi skal ha en liten diskusjon, selv om dere sikkert litt for rørende enige. Hege Edvardsen, seniorrådgiver I LMI, bakgrunn fra ABVI og Institutt for kreftforskning. Glemte ikke noe da? Tror ikke det. Nei, det bra. Fredrik Skjesvold, utprøver og leder av Oslo Myelomatosesenter ved OUS. Jonas Einarsson, administrerende direktør I Radforsk investeringsstiftelse. Og ikke minst Siri Kolle, fremdeles vice president kliniske studier I Invento. Bra! Jeg tenker jeg skal begynne egentlig med å stille samme første spørsmål til dere. Det en sånn umiddelbar kommentar til Siri og Fredrik sine presentasjoner, også den samtalen vi har hatt mellom Marianne og Terje. Jeg begynner med deg, Edvardsen. Ja, takk for den. Du får ikke jeg tenke noen ting der. Så det, nei, jeg tenker jo det at både Siri og Fredrik sin presentasjon viser jo at vi hadde en økning I fjor, men I og med at du ser, hvis du ser på tallene for hele Norden, så ser du at det ganske tilsvarende økning, og det tyder jo på at det mer eksterne faktorer som slo inn I fjor, og det jo fordi at vi hadde en pandemi som gjorde at vi fikk tilførsel av noen studier I land som håndterte pandemien eller hadde mindre effekt av pandemien.
Så det är ju inte så att vi kan klappa oss på skuldra och säga att det är ett resultat av tiltaken vi har puttat igång och hur vi har fått till ett bättre samarbete. Den ökningen vill vi ju se framöver nu. Men jag tänker att det är ju fint att se att vi har fått till en ökning, att det är möjligt att få det till. Och så tänker jag det att vi har mycket att gå på i förhållande till leveranser. Det kommer till att vara det som vi måste visa att vi gör. Vi måste visa att vi levererar på det vi får tillbud om. Och så måste vi, när vi tar, vara flinkare till att ta emot med öppna armar. För där har vi också lite att gå på. Så det är kanske de två tingen jag tänker vi måste jobba mest med nå framöver. Och så får vi ta det andra i nästa. Fredrik? Jo, tack. Jag tror ju att vi, du kan säga, si, det första är ju att det ökade fokuset på kliniska studier som har varit över tid nu och som på något sätt blir starkare och starkare är ju bra och medför nog lite indirekt noe oavhängigt av tiltak. Men samtidigt så tror jag att vi ska vara lite försiktig med att säga att det har varit en ökning, ska vara helt ärlig. För jag tycker det har varit någon tiltak satt igång som skulle ha haft effekt i fjol. Och den ökningen är fortsatt innanför en variation och covid-studier kom lite sån bardust många studier på en gång som blev borta igen. Så jag vet inte om det är något trovärdigt att det har varit en ökning i det hela taget. Och visst det har varit det, så har det i alla fall inte något med handlingsplan att göra. Då är det mer med att fokuset som blev skapat via det lite indirekt kanske skapar en driv. Men det är lite för de handlingstiltaken de tar ju självklart lite tid. Så A Try Nation för exempel har ju inte haft någon effekt ändå för den har inte börjat, så det är också så rart. Men så det blir lite så att med en gång det sen ökning så är det för att vi har varit så flinkt med handlingsplan, det tror jag inte något på. Men det är två ting jag vill ta upp som bägge är lite relaterat till låt oss kalla Nilsen. Nilsens. Men kan vi inte ta hela okay. Så tar vi tillbaka till dig. Jonas Einarsson. Ja. Ja, nå när jag började i Radforsk för snart 23 år sedan så var min första jobb att ta med kliniska studier. Och jag har ju sett den utvecklingen nå med status till kliniska studier genom de 23 åren och det har varit en fantastisk utveckling egentligen men 23 år. Så det har inte gått så väldigt fort. Vi blev ju mött med att kliniska studier och speciellt då industridrivna kliniska studier, det var en sån nästan nödvändig onde som man måste ha något med att göra den gången. Och vi var ju med och byggde upp utprövningsenheten på Ramstallet, hvor det var ildsjäler som jag alltid opptatt av, som Steinar Omdal och andra, som klarte att bygga det upp. Och per idag så är vi också helt avhängiga av den typen av ildsjäler, och en av de står vid sidan av mig nu, som tilltrekker sig disse studierna mycket till trots för en på grund av det systemet vi har och har haft. Men också lägga till att det har varit en fantastisk positiv utveckling. Det Invento har gjort med att professionalisera det att driva kliniska studier, det står det verkligen respekt av. Och det ser jag ju med alla de sällskapen jag jobbar igenom med de små norska sällskapen. Att nu vet jag att vi kan gå till Invento och få en ryddig, rask, ordentlig process och den är förutsigbar och det tror jag är liksom lite grejer här förutsigbarheten. Så det är det jag har tänkt på och så tänkte jag också på de tallen som du presenterade för du nämnde detta med antal patienter och vi snackar bara om antal kliniska studier. Så jag blev lite överraskad när du säger att det är faktiskt en ökning i antal patienter för mitt intryck är att studierna blir mindre än det var tidigare, att vi inte har dessa jättestora studier längre. Så det är mina reflektioner så långt. Siri? Ja, jag vill dra fram två ting som jag har bett mig märke och det ena är detta med att starta och bygga upp kliniska studier, det är en investering och man har en ledelse och någon som tror på en som är villig att göra den investeringen för hoppas jag att det kräver att bygga upp ett volym och då är nöd för att göra en investering i förkant. Och så då detta med komplexiteten, vi ser att komplexiteten ökar på alla fronter. Och runt detta med kapacitet och serviceavdelningar, jag tror också ska vi lyckas framöver nu som är nött för att förenkla våra egna processer internt i sjukhus som vi brukar mindre tid på administration och processer, hur ska vi förenkla ting som vi brukar tid och resurserna på att behandla patienterna och leverera data i studier. Det tror jag är viktigt vidare. Så bra. Är det något som inte var nämnt Fredrik som du hade på hjärtat? Ja, för du bara kommentera Siri och Fredriks presentation. Men du hade så långa. Ja, sorry. Ja, de andra måste få lov att prata, ja. Jag har varit ledig. Är du färdig nu? Jo, det var två ting som kom fram i Nilsens föredrag.
Og det ene var dette med lobbyvirksomhet som han nevnte. Fordi det han sa som veldig korrekt, da, som jeg mener litt sånn ikke underforstått, men for lite forstått, det at den lobbyvirksomheten, du nevnte egentlig mest at på en måte, nordiske, lokale industrifolk må jobbe mot det globale. Men det holder ikke. Det som drar studier til landet, det at den lobbyvirksomheten foregår av den legen som skal være kontakten på studiesenteret. Mm. Og uten den lobbyvirksomheten så hadde vi ikke vært noen ting i det hele tatt. Så grunnen til at vi nå får drøssevis av studier, at over år så har jeg jobbet med den lobbyvirksomheten mot de globale firmaene. Og det helt riktig som man sier, det ikke sånn at det plutselig så bestemmer at nå skal vi være i Norge, som det ikke har vært før. Det krever at de kjenner de. Og den lobbyvirksomheten litt begrenset på en del steder av at kontakt med industrien ugleses. Litt den gamle tingen vi snakket om. Den gjeldende fortsatt. Vi har jo leger på store sykehus i OUS som må flytte andre sykehus fordi de møter så mye motstand på sykehuset de kommer fra. Det var veldig vanskelig å forstå hva jeg snakket om der. Vi nevner ingen navn, vi bare tenker på det i hodet. Ja. Så det er på en måte, det er ekstremt sentralt, og det er kanskje den største mangelen i handlingsplanen for kliniske studier. Det står ingenting om at dette er viktig. Og det er det viktigste av alt. Og nå siden mai så har vi sagt nei til 7 kliniske studier fra 7 forskjellige firmaer. Fordi vi får alt for mange studier, og det kommer fra den nettverksbyggingen. Så må vi selvfølgelig levere på kvalitet og antall pasienter og sånt, men det kommer etterpå. Mm. Og det andre som helt sentrale poenget for å bygge opp aktivitet, det at du må ha leger som har satt av tid til å drive med kliniske studier. Ikke sitt eget akademiske prosjekt, men med industristudier. Og jeg spurte Erlend Smeland om dette for ikke så lenge siden, som forskningsdirektør ved OUS. Mm. Han sa på hele Radiumhospitalet er det bare en person som har det. Det Jonas Munkhyte. Mm. Og han har en basisfinansiering, det har ikke vi. Og så det meg da. Mm. Men det på en måte, i handlingsplanen så stod det mye om at ressursmanglet på sånn. Og jeg litt usikker, TriNation har masse penger til sykepleier. Jeg usikker om det også leger. Hvis det så er det veldig bra. Det i hvert fall veldig viktig at det en del av det. Og det som Nilsen også sa, var at de stedene der det hadde økt mest på respiratory disease og sånn, der hadde de lagd et senter, gitt midler til en lege og sykepleier som ble frikjøpt til å drive med kliniske studier. Mm. Det var der de så økningen. Ja. De to poengene er det aller, aller viktigste. Mm. Einarsson? Ja, nei, jeg er veldig enig med Fredrik, fordi jeg var jo inne på det, dette med kulturen, som jo var håpløs tidligere og har blitt mye bedre, men det har skjedd ved at det har kommet nedenifra med sånne som da tidligere, Sten Romdahl, med Fredrik og flere. Og så har vi etterlyst en politisk vilje til å faktisk gjennomføre og prioritere kliniske studier i mange, mange år. Og så kommer handlingsplanen, som er bra i utgangspunktet. Og så sier da departementet og Stortinget at dette ønsker vi at det skal gjøre, det skal bli en del av standardbehandling, alt dette vi har mast om i så veldig mange år. Og det er kjempefint, og så sier Helse Sør-Øst at det skal vi gjøre, og så sier Sigurd Smeland at det skal vi gjøre, og så er det noe skikt imellom der. Og der er det fortsatt en utfordring i det skiktet mellom toppen der og de som driver der nede om å legge forhold til rette og å prioritere. Og det er liksom litt sånn elefanten i rommet som man faktisk må adressere. Mm. Hege? Jeg tenkte bare skulle si i forhold til dette med promotering, det kjempeviktig, men det står i handlingsplanen at man skal promotere Norge som studieland, men det kanskje ikke så mye fokus på at klinikker må være påkoblet underveis i prosessen, at det må gis rom på sykehuset til at klinikere som du kan gå ut og virkelig lobbyere for å få studier. Det det kanskje ikke så omtatt, men det er klart at det står jo at vi skal jobbe med å promotere Norge som studieland. Men det du har gjort for ditt fagfelt er kjempeviktig, og det er jo nettopp det som vi trenger flere som villige til å gå på kongresser og ikke bare høre på den forskningen som presenteres, men også ta seg tid til å møte firmaene våre som på kongresser og sier du, jeg vil kjøre studier sammen med dere. Dette kompetanse vi har, dette hva vi kan levere av pasienter, dette hva vi har av ressurser. Og det du har gjort der har jo vært helt fundamentalt endring for ditt fagfelt, og vi trenger flere som ønsker å gjøre den jobben. Mm. Vi har mange som ønsker det, men vi trenger flere som får lov til det. Ja, jeg tror det der å promotere et land mot en industri, det funker jo ikke. Det er jo ikke sånn verden fungerer på en måte. Så man må på en måte, du må ned på den enkelte, ja. Og der er det jo fortsatt sånn at dette er ikke så populært mange steder.
Bare for å understreke det, at i våre selskaper, oppstartsselskapene, som skal gjøre fase 1 og fase 2-studier, vi går ikke til OUS, vi går ikke til Ahus, vi går til det miljøet, vi går til den klinikeren, vi går til de vi vet kan levere, og vi må vite hvem de og vi må møte de. En liten replikk til som jeg grenter på det samme, fordi jeg kjenner ikke igjen dette med at den internasjonale konkurransen har blitt så veldig vanskelig. Men det jeg synes jeg ser, jeg synes det færre og færre nordiske lederskikkelser internasjonalt. Så jeg tror, dette litt spekulasjon, for jeg må innrømme at kjennskapen til hele, liksom, hele medisinen har jeg jo ikke. Men mitt inntrykk at, på en måte, at det færre og færre nordiske som har lederposisjoner der ute. Men for de som har det, så er det ikke noe vanskelig å få studie. Og det, om det fordi at man blir spist opp av rutiner hjemme, man har ikke tid til å lenger være lederskikkelse internasjonalt, om det årsaken, så er det i hvert fall noe vi kan gjøre noe med, for det jo bare å frigjøre tid og betale for å jobbe med studier i stedet. Skal ta kjøpte ja-nei-spørsmål. Altså de målene i handlingsplanen som omtalt som hårete. Synes dere de hårete? Ja eller nei? Vi kan begynne med deg, Siri. Ja, det synes jeg de Nei, det sånn. Utifra dagens situasjon så de hårete, men det burde ikke vært det. Nei, Fredrik. Kan jeg si litt med en... Nei, det ja, nei. Det streng i dag, skjønner du. Ja, de hårdete, men for OUS burde det vært 50%, ikke 5, hvis det skal bli et snitt på 5%. Så ja, det litt... vi kommer tilbake til det. Hege? Jeg synes det... ja eller nei? Ja? Ja. Vil du si kanskje? Nå vil du si vet. Jeg vil si så Jonas, kanskje de hårdete, men det burde det ikke vært. Nei. Ja, det ikke Ole Brom, det noe annet. Jeg vet ikke hva det Jonas, tar et spørsmål til deg. Koblingen kliniske studier og helsenæring. Kan ikke du si... Altså, hva risikerer vi om vi nå ikke da klarer å liksom følge opp handlingsplanen og få til denne økningen i kliniske studier? Hva risikerer vi i forhold til helsenæringen? Vi risikerer å miste våre oppstartsbedrifter og utviklingsbedrifter ut av landet. Ja. Fordi vi får inn både internasjonale eiere og etter hvert også avtaler med større selskaper. Og det som gjør at vi klarer å beholde de her i Norge, hvor Algeta har vært et godt eksempel på det, og Fotokur, det at vi har på en måte embedded hele forskningsinfrastrukturen til selskapene i Norge. Og det det også Nycode prøver å gjøre nå, og det håper jeg de klarer å få til. Men hvis de ser at vi kjører alle våre studier andre steder, så hvorfor ikke flytte, altså vi kjører studien i Schweiz, da flytter vi hovedkontoret til Basel. Ja. Så det det vi risikerer ved at vi ikke får dette til. Noen kommentar til det, eller? Jeg må bare fullføre litt det jeg ikke fikk sjansen å si. Så. Jo, jeg tenker, det som litt synd med et sånt mål, det at OUS kan slå seg på brystet og si, vi har jo 6%, vi jo ferdige. Men man må jo ta innover seg at hvis OUS skal fortsette å være størst, og det vel ingen med OUS som har tenkt at det ikke skal være, så betyr det at for oss betyr det 40%, 50%. Ja. Og da må man ta det innover seg og tenke at vi skal ha det, og gjøre tiltak for det. Og det synes jeg jo kanskje ikke vi gjør. Den god. I forhold til helsenæringen? Ja, ja. Så du må ikke kommentere det. Jo, men jeg tror denne her å ha både for å få til et økosystem hvor vi faktisk har næringsutvikling i Norge, så trenger vi å legge til rette for at forskning og utvikling kan skje i Norge, men vi trenger også å legge til rette for at det å ta i bruk det som kommer ut av pipeline skjer i Norge. Ja. For det hele det økosystemet som må fungere. Jep. Det har du helt rett i. Jeg kan fortsette med et spørsmål til deg også. Altså, du representerer jo industrien, du har bakgrunn fra industrien, også bakgrunn fra forskning. Altså, hva skal til da for å være attraktive? Altså, når vi hørte litt fra Fredrik, altså, du må gå på møter, du må lobbyere, du må kjenne, men... Ja, altså, vi har jo fått på en måte med Nordtreis en ramme vi må fylle med innhold sammen. Det er jo mye som skal til for å over tid opprettholde en attraktivitet. Det leveranse, det å være engasjert og være til stede og ta imot. Men i forhold til akkurat der vi nå, så tror jeg vi må være tørre å lede med våre beste miljøer først. Ja. For det litt unorsk, og det det veldig for unorsk. Oss, ikke tenke... Alle skal med, sa Terje Rotevelt. Ja, alle skal med, men vi må tørre å putte noen først, og der må vi putte de beste fagmiljøene våre. Og hvis det diakonhjemme innenfor et fagfelt, så det de som vi må gå foran med. Det OS, det de vi må gå foran med. Altså, vi må
vi må ikke være så opphengt I konsensusbasert at vi ikke også evner å sørge for å fronte de gode miljøene da. Så skal vi løfte alle med over tid, men vi må begynne et sted, og da må vi, det de som altså vi som de sier, vi tildeler studiet til Fredrik. Ja. Mm-hmm. Og til Åsløv, og til Terje. Ja. Men så det viktig å få med breddene, absolutt, men vi må også tørre å synliggjøre de gode miljøene vi har, mm. og så bygge flere parallelt. Mm. Spørsmål til deg, Fredrik. Altså, du har jo da bygget opp Oslo Myelomatose Senter til å være Nordens største senter innenfor klinisk forskning og behandling på det, altså benmargskreft. Få masse studier, du har jo sett tallene fra innmøte, og kjempeøkning. Du har sagt litt om hva som suksess. Det ikke Nordens største nå, skryt veldig av, da, skal du si. Men det ikke så stor, de andre. Nei, ok da. Men det var ikke spørsmålet. Poenget dere har fått til veldig mye siden dere startet I 2015, og det virker jo som at dere har jo en suksessoppskrift. Kan man blåkopiere den til de andre fagområdene, sykdomsområdene? Ja, og det egentlig ganske lett. Ja. Det tenker jeg, hvis du har en... Hvis, jo, men dette jo kjent, vi har sagt det samme I mange år. Mm-hmm. Så det to ting som skal til. Eller for det første så må du jo ha noen som interessert og villig, da. Men det jo ikke mangelvare. Og så må de få frikjøpt tid til å drive med industristudier. Eller drive med kliniske studier. Og så må de få lov til å ha kontakt med industrien uten noen på en måte begrensning. Selvfølgelig det finns massa regler för detta men inte ha någon negativitet över det. Mm. Det är det som ska till. Ja. Så och det friköpt folk till industristudier, det hörs ju på något sätt det hörs ju på något sätt dyrt ut som en investering, men det är ju inte det. Alltså det är ju detta är ju vi har ju inte någon basistilldelning I hela tatt. Vi går ju runt själv. Vi täcker våra egna utgifter. Nu har vi ökat från mig I 30% och en sjukepleier 50%. I 2015 til 30 ansatte I dag. Mm. Alt det dekket av våre egne inntekter. Så ja. Vi tar ikke penger fra... Det jo egentlig strengt tatt verdiskapning. Ja, I ja. Tillegg så har vi akkurat nå regnet over en medisinstudent som skal skrive en artikkel, og økonom også, regnet ut at I denne perioden har vi gitt gratis medisin som pasientene ville ha fått I det norske helsevesen, bare sett på det som har vært godkjent på ditt tidspunkt, til 340 millioner. Ja. Som ren bonus. Vi dekker oss selv, og så har vi spart samfunnet for 340 millioner på 5 år. Mm. Som mer enn blodsykdommer bruker på medisiner I samme periode. Ja. Så det på en måte, dette ikke en investering, dette på en måte bare en måte å tjene mer penger på. Mm. Og at man ikke gjør det, det skjønner jeg ikke. Nei. Siri? Ja, og vi snakker jo mye om kompetanse på å kjøre studier, og det utrolig viktig, men den kompetansen om å tiltrekke seg studier, også veldig viktig, og det som gledelig at veldig mange av, særlig dette midtskiktet nå, begynner å spørre, hva det som må til? Hva må jeg gjøre for at vi skal få til? Hva gjør Fredrik? Hva gjør de på barneklinikken? Hva gjør de på kreftbehandling? Og at den kan få til den læringseffekten, og tilpasse det til egne miljø, selvfølgelig. Men det noe av det vi ser begynner å skje nå. Mm. Det et problem med dette, for hvis mange skulle gjort dette, så det ikke plass. Sånn at vi bruker jo like stor plass som store deler av resten av avdelingen til sammen. Du tenker på areal? Areal, ja. Ah, skjønner. Sånn at, og når vi skal flytte til Gaustad, så blir det I hvert fall ikke plass, så Nei. Da må jeg finne med annet jobb, tror jeg. Men har du plass, eller? Har du så park du skal bygge? Nei, men det et plassproblem. Altså, hvis Radiumhospitalet skulle gjort det samme som oss på alle sykdommer, så måtte vi ha 500 kontorplasser til. Og det ikke bare å hente 500 kontorplasser. Nei, så derfor det litt sånn, alle kan ikke gjøre dette, men mange flere. Og hvis det blir for liten plass, så må man jo bygge mer, da. Ja. Det kan du. Jeg kan lese Dagsavisen I dag. Hege. Første siden på Dagsavisen, da må lese om plassproblemer. Nei, jeg tenkte jeg skulle si her, så som Nilsen sa her I sted, jo det at som små land, så må vi være blant de beste for å få dette til. Og da har vi jo, vi jobber jo systematisk med å ta tak I ulike ting, og da det jo klart det at for eksempel, vi kan ikke ha særnorsk tolkning av personvernreglene. Vi kan ikke det. Og det en situasjon vi står oppi nå. Mange firma melder tilbake at de sliter med å komme igjennom på personvernbiten. Ja. Ok, men da må vi ta tak I det. Nå må vi sette oss ned sammen og se, ok, hva det som gjør at vi tolker det annerledes I Norge enn vi gjør I Sverige og Danmark? For vi har ikke råd til å somle på ting som andre får til. Nei, det var dette med tid. Ja. Litt sånn state of urgency. Ja, vi må være en forutsigbar partner. Ja.
Hvis ikke får vi ikke. Men husk på at personvernombudet bare rådgivende. Ja, det vil jeg gjerne at alle klinikker der ute får med seg personvernombudet rådgivende. Nei, men altså det jo, vi skal jo ha et godt samarbeid, så vi må finne ut hva bekymringen og hva det som gjør at man tenker slik. Men dette jo helt klart at nå har vi fått en europei, altså samkjørt godkjenning av kliniske studier på regulatorisk og på REC-sida i Europa. Og da vil alt som kommer etter den godkjenningen, så senker hastigheten vår. Ja, det vil bli veldig synlig. Så det har vi ikke råd til. Så derfor må vi være veldig gode på å samarbeide, veldig dynamisk på hver gang det kommer opp en ny issue, så må vi ta tak i den og sette oss ned, hva dette her, hvordan skal vi løse det, hva kan vi få til sammen. Mm. Og det en dugnad som vi må gjøre mellom industrien, helsetjenesten og embedsverket, og hele tiden være på her. Så bra. Siste spørsmål, ja nei spørsmål. Når vi målene i 2025, Hege? Hvilket av de? 5%? Begge to. Du har så lang betenkningstid. Jeg skal bare være optimist, eller skal man, ja. Jo, vi skal nå målene. Ja. Det skal vi jo gjøre. Ja. Fredrik? Jeg tror ikke det, men det litt vanskelig, for vi vet jo ikke hvor mange prosent som i studiet i dag. Det var ikke noe ja eller nei i den setningen der. Nei, det var sånn. Nei, jeg jo kjent som en evig optimist, men akkurat dette tror jeg ikke vi når. Nei, Siri? Nei, jeg må støtte meg på Jonas der, og jeg liker å være optimistisk, men jeg tror det blir vanskelig. Det var litt sånn nedslående avslutning, men takk skal dere ha. Fredrik, hvis du kommer opp til meg, andre Fredrik, hva tenker du? Du kan snakke i den mikrofonen du nå. Ja. Hva tenker du etter å ha hørt på dette her? Nå var det jo veldig negativt og pessimistisk her på slutten. Nei, men jeg tenker også, det er jo et ambitiøst mål, der er satt opp. Ja. Altså, så hvis man sikter mod stjernerne, og man ikke når det, så er det ikke altid en fiasko. Det kan godt være en succes, hvis man når 80% af det. Altså, hvis man, så er der flere patienter, der får adgang. Man har tiltrukket flere investeringer, der kører mere klinisk forskning. Altså, så om det er et ja-nej, og man præcis når det mål, det er måske ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at man er ambitiøs, og man går den rigtige vej. Ja, det er så bra. Hvad tænker du da? Er du lige pessimistisk? Altså, hvis jeg hulløst ærligt, så tror jeg ikke, man når målet. Nej. Men jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Men det kræver virkelig noget politisk pres også, at man forstår, at det her det er måden at lave et bedre sundhedsvæsen på sigt. Fordi hvis politikerne presser ned ovenfra, hospitalsdirektørerne presser ned, afdelingsledelserne siger, at det skal vi prioritere, så kan det her godt lade sig gøre. Mm. Og jeg tror, at Frederik er et godt eksempel på, at når du opnår kritisk masse, så er det ikke noget problem at få kliniske studier til Norge. Når du har et navn, når du har en track record, når du har en igangværende dialog med de her firmaer, så skal der nok komme studier. Vi kan godt levere kvaliteten, og når man har en kritisk masse, og nok studiesygeplejersker og læger, der er vant til det, så kan man også levere på tiden og alt det der. Mm. Så det er ikke umuligt, men det er bare så komplekst et økosystem, så det er rigtig svært. Mm. Hvad tror du om disse serviceafdelingene? Skal de få lov til at sige ja eller nej til studier fremover? Eller burde du bare... Danmark, de ikke må sige nej. Nej. Men man har jo presset hospitalsledelsen til at presse de afdelinger til at sige, vi vil rigtig gerne have, at I siger ja. Ja. Så hvis I siger nej, så skal I have en virkelig god grund. Ja. Og det tror jeg er en sund tilgang. Fordi man skal også passe på med at have regler, hvor vi siger, I skal sige ja. For det værste, der kan ske, det er, at man siger ja til noget, som man ikke kan levere. Ja. For så ødelægger man sit rygte, og så kommer man ikke tilbage. Mm. Så det vigtigste, det er at holde, hvad man lover. Og det kommer også lidt tilbage til det her promoveringsting. Altså det er et ting at kunne det, noget andet er, at dem, der skal levere studierne, de ved det. Og det er jo både gennem historiske data, men det er jo også at tage på kongresser, række ud til de her firmaer osv. I Danmark har vi gjort det, at Udenrigsministeriet har arrangeret møder på fagkongresser, inviteret de vigtigste danske professorer til at møde der, inviteret de firmaer, der har pipeline inden for det område, og så sætte dem i samme rum og sige, hvad er mulighederne? Ja. Er der nogle gode matches og rundbordssamtaler, hvor man leger et lokale i Boston, flyver nogle professorer derover, mødes med biotech inden for det terapiområde og siger, hvor der er gode matches. Ja. Altså, så det der med promovering og track record, det er enormt vigtigt. Mm. Jeg tror vi driver og kopierer akkurat den biten der også, så det, vi er ikke så opfinnsomme. Men så længe det fungerer i Danmark, så fungerer det jo sikkert i Norge også. Jeg kan ikke se nogen grund til, at det ikke skulle. Nej, ikke sant? Så tror jeg. Tusind tak. Det var det, vi rakte i dag. Tak skal du have.